sure andreplassen? Nei, den ikke sur! Ikke sur? Nei, den bli! Fy fader, jeg så fornøyd med å komme på andreplass. Og det at Lothe slo meg helt seriøst, helt greit. Han så flink, og han kan så mye. Så det så velfortjent, og han har hjulpet alle. Og jeg, virkelig, det finnes ikke en bitter promille nå. Hvordan vil du oppsummere finalen? Som egentlig ganske tøff, og litt annerledes enn det jeg trodde. Fordi jeg trodde at vi skulle få mer spørsmål fra ukesoppdragene og denne gårdsboken, da. Samtidig så det sånn, faen, jeg står der med han, og det hadde vært kjipere om han hadde liksom tatt mot en som ikke kunne, eller hadde like mye kunnskap som det han har, da. Bare man blir sett av 2,5 millioner nordmenn i uka. Hvordan har de siste ukene vært for deg? Det har vært veldig mye fokus, veldig mye diskutert, kan man jo si. Og mange positive tilbakemeldinger som jeg selv om jeg ikke får svart på alle, så jeg man leser veldig mye av det og setter kjempestor pris på det. Hvordan vil du oppsummere hele oppholdet med Farmen? Som en stor, fin boble. Du blir kjent med så mange fine mennesker, og du får gjort altså, ting du overhovedet ikke hadde gjort eller det hele kommet til å gjøre, så jeg veldig, veldig glad for at jeg ble med. Hva har vært det tøffeste? Altså det tøffeste, jeg vet generelt å på en måte være der uten noen kontakt med familie. De var dritstrenge. Vi fikk ikke lov til å snakke med noen der hjemme. Og man på en måte vant til å ha kontakt med folk, eller altså sånn, du på mobilen, du får snakke med mennesker. Men så her blir du jo på en måte låst inne da, i en liten boble. Hva har du lært? Masse. Ikke minst tålmodighet. At jeg kanskje har litt større tålmodighet enn det jeg trodde. Og det om, altså sånn, du lærer jo enormt mye av alt mulig som du overhovedet ikke hadde kunnet på forhånd. Andreplass er veldig bra. Gratulerer med deg, Ida. Ha en veldig fin kveld. Hvordan skal dette feires? Med alle disse som her.